Adil Kjemperud er professor i førstehjelp ved Universitetet i Bergen. Han har spesialisert seg på akuttmedisinsk historie, og gir til høsten ut boka «Andre generasjons førstehjelp», et skråblikk på førstehjelpshistorie fra det 20. århundre. Ja, førstehjelpet har forandret seg kolossalt siden starten av 1900-tallet, jeg forteller deg. Hvordan da? Jo, under 2. verdenskrig så var ikke hjertekompresjonene funnet opp ennå, men man gjorde innblåsninger, men ikke i munnen. Nei. Hvor blåste man da? I analåpninger, rektum, anus, brune eller rumpa, som mange sa. På østkanten i Oslo kalt man denne livredningsmetoden så galt for revkjøss. Akkurat. Men det kan da ikke ha reddet så mange liv? Nei, men det var en hyggelig måte å dø på. Jeg vet som ikke liker å bli blåst inn i rumpa, spør du meg. Munn-til-rumpemetoden ble brukt helt frem til 50-tallet, da man skjønte at oksygen ikke ble tatt opp i rektum som tidligere antatt, men i lungene. Utover på 50-tallet ble det forsket mye på førstehjelp, og da oppstod også hjertekompresjonene. Men på den tiden fantes det også andre typer kompresjoner. Ja, så vil man ha hjernekompresjoner, fotkompresjoner, nakkekompresjoner, pick-up-pungekompresjoner, noen ting. Hvorfor var det så mange typer kompresjoner da? Man skjønte tydelig at en eller annen kompresjon måtte til, og man benyttet seg av elimineringsmetoden for å finne en metoden som hadde livreddende effekter. Men hvordan skjønte man at en eller annen kompresjon måtte til? Jeg vet ikke, primært. Utover på 70-tallet ble man enige om at munn-til-munn-metoden og hjertekompresjoner var det som var det mest effektive. Men de lærde begynte allerede da å strides om hvor mange repetisjoner man skulle gjøre. Jødene mente 10 kompresjoner, 2 innblåsninger. Muslimer sverget til sine 16 kompresjoner, 5 innblåsninger, mens gode kristne gjorde 51. Akkurat det. Hvorfor hadde rasende forskjellige varianter av hjerte- og lungeredninger? Jeg vet ikke, primært. Hvilke tanker gjør du deg om fremtidens førstehjelp? Om fremtiden? Jeg tror at det blir rullet en fortau, og roboter som styrer jorda, og at middagen blir en pille. Det tror jeg. Ja, nå tenker jeg på fremtidens førstehjelp. Ja, førstehjelp, ja. I dag er det jo 30 kompresjoner og 2 innblåsninger som er vanlige. Hvordan tror du det blir i fremtiden? Jeg tror vi vil se en liten økning i kompresjonene da, frem mot 2020, før det stabiliserer seg til rundt 30 kompresjoner. Men at man går opp på innblåsninger etter hvert, til rundt 5-6, kanskje 7. Ja. Ok, takk for hjelpen. Da har vel jeg det jeg trenger, tror jeg. Er du sikker på det? Ja, det tror jeg. Har vi ikke en flaske med cola, kanskje noe sterke Jack Daniels, eller kanskje jeg kan friste med litt drunking? Det er vel en felles hobby.